vil vel si at man underkaster seg noe, eller noen. Man viser at en person eller noe står ovenfor en selv. Du går jo på en måte ned i tak. Ja, at du liksom... Ja, jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det. Jeg tror jeg ser pass. Ja. Nå tenkte jeg bare sånn, flere filmer var knel for kongen, men hvorfor skal jeg? Den viser at... I hvert fall, i den halvsirkelen, så er det sånn at halve sirkel er på jorda, og halve sirkel er i himmelen. Så du kneler liksom med Gud og de du er mest glad i, som ikke er her lenger. Men kneling, det er jo... Det... Jeg føler det mer for at du skal vise at du setter av tid til Gud. At du ikke bare sitter på en stol og hører på hva noen sier, men at du faktisk setter deg ned og kneler og tenker til Gud og gir ham bønene dine og problemer eller gleder. Du setter av ordentlig tid til det. At de tilber Gud. At de vil ha tilgivelse for alt det dumme de har gjort. Gud er vel sikkert verdt å knele for. Han har ifølge kristendommen skapt oss, og han elsker oss overalt. Da vil jeg si at han er verdt å knele for, sånn sett. Verdt å knele for dem som forteller det, men dem som er gode forbilder. Gud kommer først opp da. Gud og Jesus, det er liksom, de er fine å knele for. Kommer liksom ikke til å knele for andre. Kanskje kongen hvis han plutselig kom, hvem vet. Men ja, det tror jeg. Og dronningen av England, hun virker litt skummel. Du kan vel egentlig knele for veldig masse. Altså man kneler jo om når man skal gifte seg. Så da kneler man vel for kjærlighet. Men høyeste og beste knelingen, den går til Gud og Jesus. De skal få den. Veldig sjelden nå for tiden. I gamle dager tror jeg man knelte litt mer enn hva man gjør nå. Man kneler når man skal gifte seg foran sin hustru. Sikkert for å vise at hun betyr alt for den personen. Når de gjerne, det jeg ser for meg da, det er for å overgi seg gjerne, eller for å praise the God. Ja. Liksom, be, når de ber i noen land, så kneler de. Når de frir, med alterringen. For eksempel når man skal konfirmere seg, så kneler du på framme med alteret, og så tar presten på hodet. Og det er vel for å vise respekt, eller at du overgir din tro til Gud og presten og alt. Og når du gifter deg. Og det er for å binde de personene sammen, vil jeg tro. Og hvis man frir, da går man ned på et kne. Finnes det jo folk som kneler for sine forbilder når de ser dem? Det går jo det også. Og for kongen. Ja. Ja, så for ting de respekterer og ser opp til. Når de er redde og trenger hjelp. Det er ikke så veldig mange som gjør det når de er glade. Og det husker jeg bestefar alltid tok opp at når vi var glade, det var da vi måtte vise det til Gud. Selvfølgelig vi kunne komme til ham med problemer også, men bare at vi viste at når vi var glad, at vi satt pris på han. Så jeg husker det at han sa. Så det er litt koselig.